Att när jag börjar halken rätt jag spyr, hur så särskilt på hamnen i morgon? Att det är gott liv, det ser vi då nere mot Negro. Här kan man säga, här distrin kommer att köra sin rattor fram, tar här bulten och vi tar här bulten och mån till. Ikke om man kan säga vanliga förskantist, där vi släpper alla på av i forskminutter och bulten är min i när touch och så tar vi en jaun distor. Här och i vid bönande standa vid Sikston, det sörst. Du har än inte haft så mycket roll i europeisk fotboll som du vanliga har i heimlig kappet. Hvordan har du åttende personlig vitt av nærkjør vennjern deker? Kvart vennjør vennjern deker ikke, det er ikke sånn at til han som tekter avgjørn her, og langer til hans høvende ikke, at min mening er om det er faktisk fullstendig lukket mye. Vi tar høyre avskåret at du begynner å jobbe etter å få åttende til listemøte på det. Er det noen som rører deg av klaksingen til psykopaten? Noen som sier at du følger vel av klaksingen? Ja, jeg har sikkert at det er stort lett at Torstein datter han fyrer meg i så måte, men vennjeren heter ikke noen avgjør, og tar mamma og respekterer det. Nå har du selv sagt meg i tve år at det er noen som sier for det at biløkere og som binder seg til KI-prosjektet, eller røyner man bare hokser om for livfellene man har her nå? Man hokser ikke så lenge frem etter i så måte, men til at det er noen gode fellesskaper og skifter om noen, og at det er så spennende som alle frem, det gjør det bare oppått ståttligere, og man ser løst på fremtiden, at man vet hvordan hva for kvaliteter tar spilleren her. Du har som en av fag og følgende spilt med en ensk om Premier League-lige, da en så utrekt til Fulham. Er det slutt til det man drar om å spille flere igjen? Hvis du gjør en eventuell om bøkkaspill? Ja, helt sikkert. Så har vi det styrer mot sånne måste, og det er noe som kommer til å stande etter da man er for givende å spille fotball. Så det var noe utrolig stort i det styrer, alt om det er noe år siden og sånt. Men tar minnes man utrolig av alle enn, så hvis man finner noe lyktende til måste og en av forsøkene, så man vet når det kommer, så ja. Takk for hjelpen, og best hjelp i morgen. Takk. Ja. Hvordan sier du generelt på oppgavene i morgen? Generelt så er jeg jo spent på oppgavene. Det blir en spennende dyster og låter en større møtstøve. Og jeg har alltid generelt er veie og at jeg håper noe spent på oppgavene. Søgnet har spalt for mye europeisk om fotball til hver for tvøyene er så jeg antar til halve av at Dynamo Tbilisi er 6-8. Her to enda skår jeg hat-trykk. Kjenner du til å håpe noen et avvist trusht om at noe tog på oppgavene vi er etter? Nei, det er alltid ikke, det er noe trusht, altså som vi tar oss av omkring innan huset, så har man ikke gjerne distan for i gang, du kan spære, altså, du kan spære røyne, jeg vinner, altså og tap du, så styrt du, og vinner du, så er det vojer, så du er nødt til å simpelthen fære etter du, jeg styrer ikke noe trusht av åkken til det som vi datt åkken for å gjøre, altså det er alltid ikke vi får noe trusht. Som lokale klaksinger, mest til nægra til spenningene på innan undan alt av distan, kanske mer än en vanlig söndagsdist? Ja, yeah, det är alltid man gör. Särskilt alls nu tar ut att finns det dysten när några klackskar spela. Så är det folk som är rulliga i vrig och spänt på dysten. Och spänt att komma ner och blända hitcha och till rulliga stått att släppa spela i norr. Du är en torre i Hevesoppa vi har för de nästa två kappingarna. Kommer vi vanta att du spelade lite när du klackskvig eller då är det omkönlig vid förbulten och just i måntel landslig? Det var så illa längt. Nej, det var allt. Ja, jag har inte ambitioner om att röka utland och så har det inte något som jag spekulerar på. Jag tror att vi står väl i Klaxvik, så det är alltid det kan man rockna vid. Det är spelade munner, så studerar jag här i norr. Tack för det, Paul, och bäst i ett nu morgon. Tack för det.